Hei, jeg heter Tobias Haglund. 13 år og spiller ishockey på Vålinga. Dette min promotion-video. Oi. Forbildet mitt fetteren min Robin. Han det fordi han har vist at god trening gir gode resultater, og han tar alltid vare på de rundt seg. Mitt langsiktige mål å komme inn på NTG. Mitt kortsiktige mål å få mer spilletid på mitt eget lag. For å få til dette, må jeg jobbe hardt og trene hver dag. Andre sporter jeg har drevet med. Langrenn for Rustad IL. Terrengsykling på Frøy. Og turn på Oslo turn. Mine verdier glede, positivitet og respekt. Hei, jeg heter Tobias. Jeg 13 år, jeg spiller i... Jeg glemte å ta video, jeg.